å velge mellom skyte selv i stedet for. Kristiansen, han har skudd fort hvis det trengs. Her kommer Blomberg, ned til linjen, legger inn, og der står, sitter han! Og det er skåring, og det er vel Bård Finnele som skårer sitt fjerde mål i Norge. Det blir bare en rekyl fra leggen, altså. Og så vinner Blomberg den, og da kan han gå på og finne det på bakkast der. Der står det 2-0 til Brann, strål, kontring, strål, spill. Og holder seg på riktig side offside. Ja, det er en nydelig flikk videre til Finne. Finne med 360 der inne. Innlegget, og det er det skåring! Det er skåring, men jeg lurer på om det går via et osbein. Og så Castro, der får han seg en gratis, og kommer gjennom Castro, og ligger der til Finne, som skårer sitt fjerde mål. Og det gjør han i det 56. minutt. Bård Finne. Der får Blomberg ball, og så er Finne helt ledig på motsatt. Skal Finne på ball, der kommer den, og nå skal det være fem, og det er det. Femte skåring for Bård Finne i det 88. Som sagt så har vi ingen... Oi, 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 den er litt kjip. Yeah!